Og når du sier Bleken Story, så er det, så er det en sak som da man spinner videre på. Altså det er ikke bare okay, nå er det en kommentar fra en politiker, og så er det en ny en, men en story, det er den som opptar da gjerne plass over en, over en ukes tid, kanskje. Ja, hvis du tar en sånn sak som det vi hadde denne uka, med denne stortingsrepresentanten og regningene, det er jo en sak som alle skulle ønske de hadde selv. Altså, sånn er det bare, fordi at det handler om at noen har holdt noe skjult som bør frem, og det er veldig nær kjernen av jobben vår. Mm. Det er derfor vi har en presse. Ikke kun derfor, men den jobben må gjøres. Derfor tror jeg at nesten uansett hvor du jobber, så skulle du ønske, åh, pokker, den der skulle vært min. Ja, ikke sant? Men dere da spinner jo videre på en sak som har blitt lagt ut fra et annet mediehus, eller, ja, eller vice versa, skjer jo. Mm. Hvor samarbeider mediehusene, liksom, eller er det fight? Nei, det er mye fight. Ja. Stort sett er det det, og så er det noen unntak. Aftenposten samarbeider med Bergens Tidende, Stavanger Aftenblad og Fædrelandsvennen i Kristiansand på den måten at vi utveksler stoff. Mm. Sånn at skjer det noe i Bergen, så henter vi stoff fra Bergens Tidende til Aftenposten og omvendt. Men VG da, som er våre beste venner, og vi er jo samme familie, vi er jo har samme eiere og en historikk sammen. Ja. Vi er jo også tøffe konkurrenter. Ja. Mm. Sånn, kanskje sånn avsluttende tema da, Espen. Hvordan ser du at brukeropplevelsen eller kundeopplevelsen utvikler seg nå fremover, ettersom at vi har blitt superdigitale? Mm. Ting går mye raskere. Hva er liksom det nye nå innen journalistikken for at jeg skal bli liksom opphengt? Mm. Ja, det helt sentrale er jo mobiltelefonen. Den lille skjermen, scrollbare opplevelse. Det er viktig. Der skjer det ganske mye nå dette året, faktisk. Blir bedre og bedre. Jeg tror en har vist at journalistikk for mobilen ikke behøver å være kort. Den kan være skikkelig. Det finnes ikke noe journalistikk, uansett lengde, som ikke kan fortelles for mobilskjermen. Mm. Så det er jo en det tenker jeg er ganske viktig, fordi det vi bruker i dag er mobilen. Mm. Det er ikke sånn at papiravisen dør, det er ikke sånn at den store PC-skjermen dør, men mobilen er det mest personlige vi har. Vi har den alltid med oss, og vi tar den opp så mange ganger i løpet av dagen, så hvis ikke du klarer å lage kvalitet for den, så er du i trøbbel. Mm. Og så er jo det vi holder på med nå, ja, podcast, lyd, ja, en supertrend. Aftenpodden. Aftenpodden. Jeg bare nevner at Forklart denne uka passerte 80 000 på en dag. 80 000. Oi, gratulerer. Er ikke det gøy? Ja, det er moro. Og i forrige uke passerte vi 50 000. Så sånn på vegne av podcastbransjen, veldig hyggelig da. Ja, det er gøy. Og det er blitt vane. De kommer jo 5 dager i uka. Folk, de aller fleste hører hver dag. De hører 16 minutter om dagen, som er veldig mye i mediebruk. Så det er... Dette jobber vi en del med å prøve å forstå. Det handler nok om at vi når folk i en annen situasjon. Mm. Ta meg selv da. Nå hører jeg Forklart til jobb, og så hører jeg The Daily fra New York Times fra jobb. Mm. Og det er jo situasjoner hvor jeg før kanskje bare hørte på musikk. Ja. Nei, det er veldig spennende. Det har vært en sann ære å ha deg med på podrommet, virkelig. Jeg takker for det du har delt. Det er utrolig interessant, og jeg håper at flere meniefolk som meg selv og de som lytter på har en litt bedre forståelse av det arbeidet dere faktisk gjør. Spesielt med gravende journalistikk, det synes jeg er veldig interessant, og jeg gleder meg jo til neste sak som brytes ut. Og så blir det spennende å følge med på det som har vært den siste tiden nå. Igjen,
det er ekstremt viktig å liksom ha integritet i behold og å produsere, det er jo det du sier nå, produsere saker som folk har lyst til å bruke tid på. Sånn kommersielt med de som lytter på oss, da burde du definitivt tenke mer på det. I hvert fall når dere klarer å opprettholde oppmerksomheten til folk på i andre settinger. Så det tror jeg noe næringslivet kan dra nytte av. Så Jan Espen, tusen takk for at du ble med i podden. Adrian, tusen takk for at jeg fikk komme. Veldig bra.